Du kyrkjefolk? Du frelstur? Du kanskje et frelst kyrkjefolk? Ja, så du kyrkjefolk og frelstur. Men jeg kan si at hver du blir frelstur. Jeg kan garantera deg hver du blir frelstur. Til øyne missionsviko. Etla har man kjøtt av sjolvun. Du blir ikke frelstur, til du blir mer avur. Du blir ikke frelstur i kyrkjene. Du blir ikke frelstur til du kneler vi alt er ringen. Eller at du er presten leie sin hånd og du tødd. Du blir frelstur til et evangelist møte. Det er ganske 55% av tøymen som sier seg være kyrkjefolk og frelst. De frelst og kyrkjefolkene jeg kjenner, de er jo heimamissionsfolk som er blitt frelst i missionshusen, men også gang i kyrkjo. Det kan være gullig å penta suttje og en flokk av konfirmanten, det er øyla pent øylaten. Det suttje ut som det er luttler bruggammar og luttla brurar. Og man kan fantasera seg til at det ble gift ved Jesus. Men la meg fortelle deg røyt. Jeg ble frelstur 26. januar 1946. Da ble jeg frelstur. Det største hending om min liv i nekrantøy. Trudjar måneder Arne ble frelstur, ble vi konfirmeraver. Og jeg har enda en frelstan prest. Men da ble vi ikke frelstur. Vi var en rigva av ungdommen, halt vi var noe 4000 konfirmerar i. Og veteren at han hadde hest jeg ble konfirmeraver, da var vetjeng her i Skalafjörnen. Trus ungdomar ble frelster til en missionsvik og i missionshusen og i Rytevik, Tofton og Glivron. De aller fleste av oss som ble frelst var akkurat konfirmera i kyrkjene. Ja, men kvært hvis det var noen frelsa og tog av være badnadøptur og konfirmera over, hvor søren ble det så frelst at han har det? Vær ønsken at han ble frelstur av konfirmasjonene? Nei, det kan jeg konstatere der. Ikke øyn. Ikke øyntan øynaste øyn. Og skal si at det er kvoi? Det er sakramentalistiskur, formalistiskur kristendomur er støyn hamrande deir til tog. Det er han alltid vært. Vi er kristin, okkara at, om og abbe, og vi, hatt er bankeren til okkun, her sita vi, og lurt som presten her, vi høyre ikke et år, og bøttene sovna. Og de sitter og hokser om arbeid og båt, og sei, og fletting og alt. Og høyre ikke et år, sitter her. Jeg vet akkurat hva det er, at det er støyndett. Støyndett. Tøy verre. Jeg sier ikke at det er for jeg spotta. Jeg kunne leva så. Jeg konstaterer sannløygan så som han er. Jeg vet at det er sannløygen. Altså, Arne var frelstur, så var det slett ikke frelstur. Jeg tror, men det var i høttene. Men mitt hjerte var endurfødt. Jeg var endurføddur. Sjalt om jeg akkurat var kommet mer av hvor. Sjalt om jeg akkurat jeg hørste alt. Og jeg var så interessert av hvor. Og jeg ville så gjerne. Men jeg var ikke frelstur. Jeg var ikke Guds baden. Jeg var ikke fri ved Gud. Jeg var ikke endurføddur. Før enn jeg fjør. Av missionsvik og av Glivron. Og kom under evangeliska båan. Her som er frivilligane. Her som er blitt kattlet av Guds anda personlige. Og frivilligane. Og en vittnemøte. Eller bønarmøte faktisk.
Bara bæ hesa bøn, men med en 20 andre hørte meg. Gå Jesus frels meg. Ta bløyv frelstur, endurføddur, hjärsta bløyv enda vent, nytt, vaska, bløyv endurføddur, frelstur. Kalla det hva du vilt, men det var hva det bløyv. Jeg visste det. Det største hending i mine løyve. Jeg minnes dagen jeg ble kommet av. Det var 15. oktober 1955. Eller var det 20. oktober 1955. Ute i kyrkjen av Nese, Jakob Kass og en frelstur prestur, som også prætika i til missionsvikna. Han var prestur, leie hand åker og hødd, og jeg førte til altars og alt det der. Det er ikke største dag i min løyve. Jeg ble ikke frelstur da. Jeg har vi omgående hørst nekran sagt, jeg ble frelstur da jeg ble kommet av, ikke øyn. Jeg sier til kun sannløygan, og er du frelstur, og gonger i kyrkjo, så varst du at det er sannløyd. Jeg sier der sannløygan. Vi må halda av vigilja rimmar fast vid til at det er nekka som øyder er blivet endurfødder og frelstur. Og til ungen automatikkur, til ungen rituali og tøy. Tøy at dette er no en prestens hånd, og nå er det en handling, kyrkjelig handling, framfor en altare, og en kvitt trækasse her, en kvitt dutje, og her stunder en tjeiarm av ljósastekje her, alt ljósnir tendreie, og alt avflesta kyrkjefalki sitter her. Alt så foin og hampelig. Anna var bløyver av menneska frelst, eller blev det ikke frelst. Og jeg sier til det, jeg kjenner ikke den øyneste person som ble frelst til han ble kommet mer av. Ikke øyn. Ikke øyn. Jeg kunne huksa meg at holdt seg på vedkommende, hvis jeg fannst, jeg kjenner ångan, ikke øyn. Det var fullt av vinen som er bare her av Tofton og her av Skalafjøren. Jeg har en stor vinaskæra til jeg var 15 år. Vi var alle 15-16 år, og alle var kommet mer innenfor det siste året. Ikke øyn var de fleste til å komme mer over. Nei. Guds ande virka i en evangelisk møte, her som kallet for ut, klar evangelisk tala kvöld at den har kvöld, evangelisk bådskaper, ta fullgjørda verset, ta personliga forhold vi Jesus, du måst tryggva ut din hjärsta personliga og frivilliga gjotta han og teka mot i honom. Vi tog din hjärsta og møgnada. Og så var året frukt, og så gjør du det som møgnade da. Ja. Og da ble man endurfødder og frelster. Endurfødder og frelstur. Ja. Johannes 3:3. Jesus sværa og sier vi han, sannelig sier til her, utan å mævur veri endurfødder, kan han ikkje sjå kongadømme Guds. Vers 5. Jesus sværa og sannelig sier til her, utan å mævur veri endurfødder, veri fødder av vattne og av andanon, kan han ikkje koma inn i kongadømme Guds. Fødder av vattne og av andanon. Ja. Det ble vi til å bli frelstur. Som smadronger så hei fri ved god, det var til at jeg tryggvann foreldre og vaks opp i en kristen heime, og var løyder av møte og byen saman vi kvarskvald og alt dette forskjellige. Og husandakt og ditten og datten, løyder av møte og alt dette her, kyrkjøysene. Og Guds årlige og i heimen og kristne musikker og alt dette her. Jeg har Jesus kommer inntil hver 11 år, 12 år. Så fører jeg bort fra honom, men ble frelst ut over 15 år. Ja.
Jeg konstaterer sannløykan. Jeg konstaterer sannløykan. Fyrra Petur 8, 23. Verandi endurfødder, ikkje av forgångelion saie, men av avforgångelion, vi Guds åre, som lever og verur om æver. Og her kjenner jeg kyrkjunar læro. Man hever en sånne ganda kjenda patrik for at høyla, av du heter en ordinera vår prestor, og i fynum klævun, han var lars i Danmark, og han stender her i en kyrkjo som kallast Guds hus, og han nu, av til at han leser noen avvis vers som formaliteteren, og som ritualet sier han skal lese, hikk Guds år. Og av til at han teker vatten ur en silverfæten her, og øyser av høtte, nu er undre hent av baden er endefødt. Nei, det er det ikke. Det er det ikke. Bøden tja frelstun foreldrun er frelst. Bøden tja avforeldrun foreldrun er avfrelst. Det er aurøyn, 4:24, sier hatta. Folk er ikke frelst av at genga i kyrkju, eller genga nekka som helst. Og et frelst menneske at du spyrst, du frelstur? Er du frelstur? Hygger du på det? Er det frelst, så hygger det i egnet og sier, ja, det er jeg. Det er jeg. Og spyrst du nærri inn til det, så er det til, ja, men jeg er Jesus. Og hvordan, når du blåst du frelstur? Og 5% snakk om et vetsingarmøte, og så nøkker tanter sier, nei, jeg kommer synda, nei. Eller jeg be og søkte Jesus. Jeg var lengt ut i synd, og kom synda, nei, og fattla knæ, men god kattla jeg meg, og her møtte jeg Jesus. Det er det som jeg vil oppleva. Og da jeg sier evangelisk møte, så er det også tja baptisten og pinsen og øren, altså det er evangelisk møte som snakker om. Ja. Det er det som blir frelst. Og spyrst du et menneske, og det ikke kan si at det er frelst, så er det ikke frelst. Hvis du er et godsbaden som er frelst, som er et godsbaden, det er vøyd, at det hever av et liv. Anden vittnar sammen vi andre okkara, at vi er et godsbaden. Det stender i Rom 8. Rom 8, 16. Sjálvur anden vittnar vi andre okkara, at vi bønn Guds. Sjálvur anden til Guds ande vittnar vi andre okkara. Man kjenner det. Sjálvt man kan hava sånne ivastunder, altså man kan være anfekta over, man kan omkring de ivast om tingene, men som høyld du våren frelstur, og livet du gode nær, og daglig samfunnet vi god, utjøkne Jesus, vi vaska og gonger i ljøsen, og livet sammen med Jesus, så ber høyla anden, tøynen anda vittnesbord, at du det Guds barn, og du vorst, du hever fri, du øttast ikkje deian, du vorst hver du tøym du vorst at du det Guds barn. Ta øya Guds barn, ta øya deg, ta få at her. Ja. Så skulle vi fra til 1. Johannes brev. Jeg sitter her og blei og en iPad i her bort til alt blir så grulig flott ut det. Hikk. 1. Johannes brev 5. Trettan. 1. Johannes brev 5, 13. Her skriver Johannes til kvann?
Ja, til Guds bøtten, altså til frelst folk, ja. Hese ting har vi skriva tikkun, som tryggva av navn Guds sonar. Tid med a vita, tid heva evigt liv, og tid med a tryggva av navn Guds sonar. Jeg snakkar vi holdt på onkel folk som har ilt av oss nær, og folk som frelst, du vet da, men de, de skikva ta fra, vita, ja, jo, man kan tryggva. Nå, jeg sier vita. Jeg sier, de do ikke at høyra og teka vita som stendur her. Jeg vet at jeg har javet liv. Jeg vet at jeg har javet liv. Anden, sjálfur anden, ber meg vittnesbord at jeg Guds baden. Og jeg vet at Jesus sier at her, og Johannes evangeliet, at jeg gjev munnen evet liv, det var det, flere fyrner, Johannes 12, Johannes 16 og ærestane, jeg gjev dem evet liv, det var det, jeg er evet liv, Jesus har vunnet meg evet liv, halleluja. Hese ting har vi skriva til som tryggva navn Guds sonar, tid med å vita, ikke bare halta, ikke vana, ikke tryggva døy, når jeg vet det. Ja, men jeg Guds bad. Jeg vet at det ble frelstur her, og jeg frelstur nå, og jeg avnokte ikke Jesus. Jeg lever i ljøsen, jeg kjenner hans nærvero. Og det det som skal til. Og jeg vet anden ber meg vittnesbord og hjertan at jeg Guds bad. Ja, men så det frelstur. Det er vet jeg Guds bad. Og at det av nøye vi trygg utan gjerningar. Og det skal ikke annet til. Ja. Nå det som vi mangler, det evangelisk møter. Altså til det som vi tar bruk for at halda oppe. Og ikke leta heimamisjoner, ikke leta neka renna saman vi, ikke leta neka en sannan kristendom renna saman og blendast ut vi formalistiskan, sakramentalistiskan, støyndeian navnkristendom. Det fullstendig nyttulest støyndett, hva det støyndett. Ja. Jeg skal ikke si at det er fullkomlig nyttulest. Jeg skal ikke si at det er verre enn åndsje. Det vil jeg ikke si allikevel. Tøy at hevast alt så ljauar åri her, hevast alt så verer Guds år ver lise her, og hevast alt ta i ekjekkel prest, at lesa til eller jeg lesa tja preste, så byrja jeg ta rakna ta rakte meg. Ta sløyt ui meg. Ta skrikti ui meg. Ta gjør det da. Men det ble ikke frelstur. Og jeg kjenner jo omgang som ble frelstur. Eller som ble frelstur av noe kommer selv. Men det gjør det meg omgang skeia. Men hvis jeg levde ut i trunni at det var nok, så gjør det meg skeia. Og det vanten. Hvis folk heldur til at det kyrkjefolk døpt konfirmerer og trygg ved kyrkjegengarer, at det nok, og det ikke frelst, så det verre nok. Verre nok. Spurningen til øyn og kvann, erst to frelstur. Frelstur til spurningen. Erst du frelstur? Erst du frelst? Til spurningen. Ja. Og til den alvorlige spurningen. Og her det til at han som løyter han finner, han som byr han ferd, han som benker på, for hun vil lette opp.
til søker du. Vil du finne Jesus, så finner du han. Så blir du ved løyta. Ja. Og det som hendte, da jeg ble kommet mer av, jeg fikk en bibel fra om og begynte å lese i her, og ville bli frelst. Og for at det blir ferie var, og så at han ferie var bønna, så sier jeg, gå Jesus frelst meg. Hoksa der, nå kom mer av, da får jeg be Jesus frelst sammen. Og det hendte så trodde jeg man har skjøttene. Men en evangelisk møte, jeg ble frelst av Guds livande og værande åre. Som jeg tar troe, så er det det var våre båa og i anda og kraft. Ikke lyse og i støyndeien rituali og formaliteter, bare lukka som lukka som fullkomlig støyndet, nøy, av mannen som åttu etter åndsborner, det varst evangelisk tala, kvöld etter kvöld, men faktisk får du bare å tro i møter, at du tria ble frelstur. Mye kvöld ble frelstur. Ja. Boja mer. Hva var det skulle lese nå? Ja. Boja. Efesus 8, 12 og 13. Fra 11. Og i kvarjon øysni okkon hever lotast arvor, verande fire til atleier samsverande vi atlan hansara som virkar öddelting etter råagir egna vilja sunds. At vi skulle vera dörd hansara til prus, som fyrst lito av Krist, who first trusted in Christ, lito. Hatt ikke bare alit, hatt er å luta seg sjálvan opp til han fullkomliga, og til tess måst du kjenne han. Og kvann tid òsne lito, etter at tid hørte sannløksåre, glede båskap frelsotikkara, og i kvarjen òsne, etter at tid tro, tid var innsigleier vi innan høyla i anda av 48. Tar hørte sannløksåre, glede båskap frelsotikkara, og tar der tro, glede båskapen om frelsotikkara, som Jesus har gjort, tro fullkomliga, altså vi hjertan, og en høylun hjertan vårt, og en sannføring. Ta var der innsikleir av høylig andan, det vil si, ta flott og Guds andi inn. Og det vil si at, varst du, som vi leser her i Rom 8:16, sjálvur anden vittnar vi anda okkara at vi Guds barn. Til tess måst du være Guds barn, og til tess må Guds ande byggva ut der. Guds ande bor ikke i mer, æren jeg ble frelstur. Han flytte ikke inn i meg til jeg ble kommet mer over. Men han flytte inn i meg til jeg tok med Jesu, til jeg tro i evangelien, og tro jeg god til å røst han fra dem deg jo. Og gjøtta Jesus Krist vid munne munne, ta blei frelstur. Boja. Ringta blei just iPaden nere på boja. Rom 2, til kjenne til her. Rom 2, 9. At om du skal gjøtta vid tunne munne, tan herra Jesus. Nei, at om du skal gjøtta vid tunne munne, herran Jesus, og skal trygg vid tunne hjärsta er god til å røst han fra dem deg jo, så skal du være frelstur. Tu av hjertan tror med over til rettvise, men vi munnen verer jottan gjørd til frelso. Du måst tryggva ut din hjärsta at god vakt opp Jesus fra dem deg jo. Verilig, ikke bare teknisk, men verilig tryggva du. Vita det. Og til tess må Guds ande djeva der til. Jeg tryggva Guds ande djevor trunna. Hun en gava. Det stender i Romerbrevet 12. Det er bort her. Og ja, Rom 12, troi.
Til at jeg sier jøgnen til nøye given mer til hvem mann som tykker av middelun, ikke at hoksa om seg selv var mer halvløgt enn han åtti at hoksa, men at hoksa droligane, samsværande vi som god hever dølt til hvem mann målig av trygg. God døyler til hvem mann, hvert menneske, og troar mål. To først og et mål av trygg. God djever trunna vi årenon. Hvert stendur til? Det stendur i Rom 20 16. Så kjemur ta trygg vi høyring, og høyring vi åre gods. Trygg kjemur vi høyring, vi at høyra, vi høyring, vi at høyra evangeliet, som østen tid, etter at et hørdo glede på skal frelse tykkara, og ta der så tro honom, ta blev der innsiklar, ta hørdo, og hørdo. Og det er ikke bare høyra, men det er akkurat som du måste høyra, ikke bare vi sin øyren her, men det vi til den innara. Da man blir ordentlig at næsta, du måste høyra vi til den anda, til den hjärsta, til den sal, til den innara menneska. Det må høyra. Og ta du høyrer her, og ta Guds ande neme vi til den innara menneska, og du blir kattla og hjärsta for oppa benka, og du blir kattla og du veler Jesus. Du trorst god vakt han offra dem deg, og du gjøtta vi til munni at han til Herre. Ta blod du frelstur. Det det som blod. Det det som blod. 26. januar 1946. Halleluja. Kvart i nutju det sjama som runa vi klart ett møte. Og bønarmøte her. Ja. Trygg kjemur vi høyring, og høyring kjemur vi åregods, du høyrer åregods, du høyrer det. Tog det så viktig at halda møterøyer. Vi kunne kalla det misjonsviger, eller møterøyer. Tom Roberts ofta han kom her, og har vært her. Billy Graham, og jeg vet ikke, mer damer han kjann, men jeg vet ikke, året ljauar, kvöld, atna kvöld, tar det akkurat som at du kommer under andans virke, anden kattlar. Og et annet som er øyelig viktig, det er at det er bøn. Folk bia kanskje flere viker åren. Ta ebler frelstor. Ta høyde der skipa fire bøn, 4 misjonsvikene i 6 viker åren. De bor reglelig i 6 viker. Og takk om vekking. Takk om vekking. Ja. Det er viktig. Og det virkar. Det virkar. Det gjør det. Jeg halde det var D.L. Moody som ferreist alla stedene her som han kom, her var vekk. Anden var bare så kraftig han iver han kom, og kanskje møte nummer 8 var sindet deadligt, møte nummer 2 tror jeg så begynte det, og ta korte bare og vik og vis vekking. Knapt jeg stegget i det. Og det var bare ikke mer. Det var bare så tømt, det var ikke mer. Og så funnet det av tog. Hans forbyere var deir. Jeg halte det var del mot dem. Og en hei ferast vi noen. Ingen kjente hvor han var anonym, han krekva seg bare. Men han hei vært vidt til hvert møte. Han hei vært i tjadlaren, og ofta atanfyr i en rom. Han hei bygge alla togene med en del mot dem i tala. Og tog hei anden vir i noen. Tog hei god kunne brukt han til at det var nek forbøn. Hatte det. Og tog verre finnes det ikke i kyrkene. Det finnes det ikke i kyrkene. Men takk og lov at det finnes. Vi har troer. Vi har vekingarørsler i fargen. Og til dress og koner, færre gjør omkring nytt, og færre heldur og bygge, og djevest å spela kongolar ut. Færre bygge, blir bønarhetjer, og bygge ordentligane. Så kunne du gjøre noe nytt. Timotheus.
4 Timotheus 6, 12. 4 Timotheus 6, 12. Strui hit gaua truar strui, det er Paulus som skriver til Timotheus. Legg halt av evet luiv, hver du erst òsne kattlavur, og hefur virkjent anna gaua jotting framme fyrir mongun vittnun. Han hei virkjent anna gaua jotting framme fyrir mongun vittnun. Så sier de, ja, men det er kom mantan, hatt det møyningen vi ötlen tog, ja, hvor blus ånge frelstra av dem? Ikke øyn tann, øynast i øyn. Ikke øyn. Ja, det øyn, vis meg han. Jeg skal dette av reivene. Jeg vet hvordan Timotheus er blevet frelstur her. Paulus har vært her, og han vil tala. Ja. Amma Timotheus og mamma hans herra, Lois og mamma hans herra, var tryggvande, og han var han 3 i 18. Men så er han vært til å møte her, kanskje Paulus vil tala, og året var frukt, og Timotheus jotta en gaua jotting, ikke som et rituale. Kyrkjan er full ritualen, tog en støyn deg. Vi var ødel ritualer for bor, og halda vetjingarmøter i kyrkjene. Vetjingarmøter i vestkyrkjene, vetjingarmøter i Glivra kyrkjo. Kvöld, atna kvöld, atna kvöld, atna kvöld. Jeg skal komme til alla. Strui hit gaua truar strui, legg halda. Legg halda, det vil si grup takk fast legg halda av et liv, hver du ert òsne kattlavur, whereunto thou art also called. Og hefur virkjent anna gaua jotting framme fyrir mongun vittnun. Hatt det som frelser. Du trust og jottar. Ikke til at det har kraft av der, ikke til at nu skulle ødles her bøtnen her, sia ja og amen samtidig. Og presterne, alt fer ut at du ikke er frelstur. Spyr deg, hvis du er frelstur? Nei. Hvis du er frelstur? Nei. Hvis du var blivet frelst, så hadde du sagt ja. Og så hadde du sett av dem at det skuina. Det hadde du skine. Men det gjør det ikke. Det øyneste det er føyne på skinnet. Så føyn, så føyn. Så vaska jeg, og så røyn. Men det er ikke endefødt. Det er med færre til et evangelisk møte i en misjonshus for å bli frelst. Det er for gale. Helt ærligt. Men lett å kunne be om at det gjør det. Hvis det ikke gjør det, så vil det stadigvæk også endefødt. Ikke Guds bød. Særst du måst, du som er frelst, du måst få der vid og vilja og styrke til å se tingene som det altså. Altså, øyte å bli frelstur. Det er noe som øyte til. Utan å med vil endurfødder, kan han ikke se kongadømme gods. Hvis jeg ikke ble frelstur 26. januar 1946, tror jeg maner at han ble kommet av, så har jeg vært endurfødder og ferdig i helvete. Det er bare sannløysen, altså. Det er bare sannløysen. Det er det. Så det er alvorligt. Det er dundrande alvorligt. Vi må be for dere folk. Be for dere tro på dem. Be for de evangeliske møtene. Og vi kunne be for dem frelst og prest og nøysene. Saktans kunne vi ta. Det er ikke omgang skeia. Og at det er frelst og ta måtte bli frelster. Ja. Hetta var det. Amen.